Hei, jeg heter Anette Karnarius Elseth og er ordførerkandidat for Sørum. I Sørum så bor jeg i et hus, og jeg kaller det huset for et hjem. Men sosialistene i Sørum, de kaller det for et skatteobjekt. Vi har eiendomsskatt i Sørum, og det synes jeg blir helt feil. Vi vil prioritere annerledes i Sørum. Vi vil prioritere eldreomsorg, og vi vil prioritere skole. Vi er middelmådige på skole. Det vil Fremskrittspartiet gjøre noe med. Når vi blir objektivt sammenlignet med andre kommuner, så kommer vi dårlig ut. Det er rart da at vi har masse penger å rutte med. Vi tar altså inn, sosialisten tar inn eiendomsskatt, og sosialisten har bestemt at vi har en låneramme på 1,5 milliard kroner i Sørum. Vi vil prioritere skole, og vi vil prioritere eldreomsorg, og i tillegg vil vi fjerne eiendomsskatten.